Da skal vi over på eggeretter som lagd i form. Vi skal lage to varianter her i dag. Nummer én, som Alex begynner på her, det det vi kaller eggtimbal. Det egentlig som vi lager en røre på egg, slik som vi gjør med omelett og eggrøre, som vi fyller med garnityr. I dette tilfellet her så bruker vi sopp, purre og litt gressløk. Vi svir lett av i panna først. Dette her skal ikke svise av veldig mye, bare akkurat nok til at vi slipper alle de deilige smakene ut. Så tar vi egg og pisker sammen. Smaker det til med salt og pepper, som vi alltid skal gjøre på all mat vi lager. Vi har en liten dash fløte. Så tar vi grønnsakene og blander sammen med eggemassen. Så skal dette her fylles i en form. Nå bruker vi et type norgesglass, men her kan man bruke andre typer former, aluminiumsformer eller lignende. Det som viktig å tenke på her nå, det at å smøre disse formene veldig godt, fordi egg har en tendens å sette seg veldig hardt fast. Så da har vi smørt det veldig godt med litt naturell eller nøytral olje. Fyller vi det opp sånn som det her, så skal den her bakes i ovn i vannbad. Rett nummer to, som vi også skal lage i form, det kokottegg. Dette her er jo en veldig klassisk måte å lage egg på, fra gammelt av. Veldig enkelt. Der tar man en form her også, en smurt form, en kokottform, som vi kun klekker et egg opp i. Og fremgangsmåten her er helt lik som på timbal. Den skal stekes i vannbad. Den krever litt mindre tid. Da har jeg hentet kokotten og timbalen fra ovnen. Jeg har helt av vannet i vannbadet. Skal vi se hvordan resultatet ble. Timbalen tar vi først. Det som viktig med den at han skal jo bakes ferdig, men det fortsatt viktig at han har bittelitt løs konsistens i midten på toppen, for at han ikke skal bli overstekt. Sånn her er helt perfekt. Nå er den her fylt med sopp og gressløk og purre. Så kan vi ha litt gressløk på toppen for å få en fin finish på den. Så skal vi over på eggkokott. Den er jo relativt mye enklere å lage, og den skal serveres i formen sin, slik som det her. Begge disse rettene kan jo brukes i retter som har med egg å gjøre, sånn som vi er vant til, altså egg og bacon for eksempel, eller egg med toast, gjerne brukt i frokoster. Kokotten kan vi også pynte litt med litt gressløk. Nå hadde Alex på litt salt, det må vi ha, og et lite drag pepper. Så er de begge klart til å serveres.